altså skytebane i Kirkenes. Ikke så verst her. Ja, da er oss på skytebane igjen. Skal skyte inn børsa etter at de tok den fra hverandre og pusset den på etter ulfeden her. Og så skal jeg teste ut en sånn ny greie jeg ordnet til spotteskopet mitt. Og det her er altså da bare mobilen som er festet bakpå okularet. Jeg vet du begynner å bli ivrig på filminga når du filmer filminga. Headshot. Det er bare jeg, så traff du akkurat samme plassen. Ja, du skyter i hodet så det synger etter. Da prøver vi oss platene på 690. Og en tilbake. 690. Start.